For jeg kan drepe han her og nå. Ja, greit. Jeg sniker rundt langs... Jeg hugger i wallen, liksom. Ja. Fuck this... Fuck this guy, man! Bradley har stoppet. Ja, jeg venter til... Jeg hører noe mer. Med en gang Bradley skal flytte på seg, så kjører jeg. Er han oppå den der bygningen hvor det er sånn litt lavere tak som man kan hoppe ned på? Den du var sørgene inn til. Ja, ok, ja, greit. Det er der man tar med foran grenade, så. Nei! Det er bare fordi Bradley skjøt meg når jeg gikk opp. Helvete, altså. Faen. Han der er lett å drepe, altså. Han er bare Thomsen. Faen. Men er han oppå taket? Ja. Bradley følger med nå, så det blir vanskelig for meg. Ok. Følgte han med på... Nei, han følgte med i det hele tatt. Men jeg var jo helt på pega. Og easy kill. Men jeg fucka opp helt. Han bare... Han skyter.